Dyreparkens to gaupejenter skal giftes bort for å tilføre nytt blod til dyreparkbestanden av gauper. I dag venter Nila på en frier fra Sverige. Dyrepasser Hans Petter er på vei over svenske grensen for å hente en handgaupe til Nila i Borås dyrepark. Når vi setter sammen sånne dyr som dette her, så alle slags dyr, så blir det en form for tvangsekteskap. Og det er ikke alltid ting lykkes. Det er litt sånn med dyr som er oss mennesker, at kjemien og alt skal stemme ihop. Så det er spennende dette her. Flytting og sammenslåing av dyr er alltid krevende, og mye kan gå galt. Hei, god dag. Velkommen. Takk. Har det gått greit? Alt har gått bra, ja. Det er jo alltid litt spennende, selv om det pleier å gå greit. Så. Handgaupen har allerede fått en kraftig bedøvelse og kan bæres rett ut i bilen. Har han noen navn? Ja, han heter Frost. Frost, ja. Han er jo veldig fremåt mot oss. Ja, ja. Så han kan være litt tøff. Mm. Ja, det er greit. Han er tøff. Ja. Ja. Hei, du. Ja. Ja, vil du kjøre bilen, da? Frost kan fort bli litt hissig, og når han våkner opp i den trange fraktkassa, er han groggy og desorientert etter bedøvelsen. Han virker ikke særlig fornøyd. Jeg har jo forhåpning å få unger på dette paret her. Det er ikke sikkert det skjer til neste år. Kan mulig må vente 2 år. For det er litt som et tvangsekteskap, at det er ikke alltid det funker, og det må gå seg til litt. Så nå har vi liksom 2 kjempespennende år foran oss, hvis dette går bra med sammenslåing og alt dette her. Som det blir veldig spennende å se om vi får avgå. Frost, hvor er du blitt? Den lange turen har tatt på, og innen de kommer frem, er Frost rasende. Sånn er det med det. Hvor er du? Dyreparkens giraffer er rundt 5 meter høye. De legger seg sjelden ned på bakken og sover bare noen få minutter hver natt. Halsen og de lange bena gjør giraffer svært utsatt for skader, og de er særlig sårbare for bedøvelser. I over 10% av tilfellene hvor giraffer bedøves, går det alvorlig galt. I dag skal hanngiraffen Uno bedøves. Han har problemer med klovene sine og trenger stell fra en hovslager. Dyrepasser Trond står for den daglige omgangen med giraffene. Han har lagt mye arbeid i å tilrettelegge for Unos bedøvelse. Og nå er alt klart. Nå får vi bare håpe at det her går bra. Dyreparkens veterinær Rolf Arne skal utføre bedøvelsen, og i dag er han mer nervøs enn vanlig. Og det er jo selve bedøvelsen av Uno som er ganske farlig, både for han og kan være farlig for oss også. Giraff er så stort dyr. Det er så svære krefter involvert når han skal legge seg ned. Og så skal han ligge der nede, og skal være sikkert og stabilt og fint for han når han ligger nede. Og han må ligge helt rolig med de beinene, så ikke han begynner å svinge på disse lange beinene. Da er det veldig farlig å stå nærme dem. Og så skal han jo klare å våkne igjen etterpå og stå oppreist. Så det er liksom forskjellige faser her som kan være ganske skumle, og spesielt for han da. Uno, i form. Jeg har sett på det en gang før, og det er ikke noe fint. Så kan de jo, med all bedøvelse, så kan de jo, er vi riktig uheldig, kan de stoppe å puste. For det er utrolig mye, det blir kanskje litt mye stress, og han detter med stor kraft. Men jeg er utrolig spent på det.
Dette anacondaen Anna. Anaconda verdens tyngste kvelerslange og kan bli opp til 7 meter lang. En av regnskogens farligste jegere. Nå det oversvømmelse hos Anna, og buret må tømmes. Men først må dyrepasserne flytte anacondaen ut av buret med bare hendene. Det blir jo rene sumpenmål for oss. Og koser jo dette her. Teamleder Rune har delegert oppgaven til kollega Trygve. Anacondaen stort sett alltid hissig og vil forsvare seg. Så det, hvis han får muligheten til det, så vil han bite. Så det så om å gjøre så får han bare ta tak rett bak høyet på han. Så ikke han kan vri seg rundt og så bite i hånda. Sånn som dette, må røde en litt utfordring når ikke å ligge som de pleier på land. Ja, absolutt. Men det veldig greit å vite hvem han skal ta han. Det ikke bare hva som... Følg deg frem. Ja, jeg stikker ikke handen med deg sånn at det blir det. Ja, men dette moro. Det jo vi som ser, da. Kan jeg stå her og passe på? Jeg liker det ikke når jeg ikke ser slangen. Det veldig skeptisk når jeg begynner å se. Prøve å ta litt rolig helt til vettet enn hodet har nå. Det ikke noe greit å føle seg frem i mørket. Hvis Trygve griper feil på slangen, kan den bite. Trygve tar anacondaen i feil ende, men får heldigvis raskt kontroll. Jeg fikk han jo feil ende. Han prøvde å bide meg, og da hadde jeg ikke helt kontroll over henne hodet var. Og da skvatt jeg ganske godt, så da kjente jeg pulsen raste godt. Anna liker seg ikke i plastkassa, og Trygve må skynde seg å gjøre buret rent før han legger anacondaen tilbake. Jeg likte ikke det. Leim, det jo sånn det skal være. Ja, ja. Gaupejenta Nila venter på sin nye make. Frost skal slippes ut. Ser du? Da er vi klar. Ja. Du kommer med plader, og så vi godt med folk til å løfte. Den tung, den kassa. Ja. Det sånn du, Frost. Nå skal du ut i den sørlandske natur. Nå må han ikke bli annet enn. Jeg synes jo personlig det forferdelig spennende å få inn et nytt rovdyr. Å få inn spesielt gaupe. Jeg veldig glad i gaupe. Det siste har jeg jo hatt veldig mye knyttet, veldig mye bånd til alle gaupene vi har. Og det å få en ny en som er så ung også, er veldig spesielt. Og jeg gleder meg utrolig mye. Hanngaupa Frost 1 år gammel, fortsatt i puberteten og har rykte på seg for å være et skikkelig råskinn. Hvorfor meg er du sint, ja? Vi skal nok bli venner til slutt, he? Han er veldig redd, og det må han regne med. Han sitter inne i en liten kasse, og han har blitt flyttet mange mil. Så han skjønner jo ikke hva som skjer, så han må jo få lov til å være sint. Så han må få bruke noen dager nå til å roe seg ned. Og bare få lov til å bli kjent med oss, og bli kjent med omgivelsene, og få spise god mat, rett og slett. Og få gode, altså positive assosiasjoner med oss. Da slipper vi ut svensken. Frost slippes først ut i et mindre bur, hvor han kan gjøre seg kjent med de nye omgivelsene, og forhåpentligvis vende seg til Nila gjennom gitteret. Etter hvert skal de slå sammen, men med en slik hissigpropp som Frost kan man fort risikere at de begynner å slåss. Nå i hvert fall første del av turen, den har gått greit, og han vel inne i parken og i fin form. I naturen lever gaupa alene, og det slett ikke sikkert at gaupene vil fungere sammen. Hos giraffene alt klart for den risikable bedøvelsen av Uno. Nå jeg veldig spent, altså.
Det må jeg si. Det dirrer i hele kroppen. Jeg har litt sånn dårlig magefølelse. Men nå har vi gjort et godt forarbeid i hvert fall. Vi kan ikke gjøre noe mer enn det vi har gjort nå. Så får vi bare krysse fingrene for at alt går etter planen. På grunn av de enorme kreftene hos giraffen må det minst 10 dyrepassere til for å håndtere det store dyret. Med hodet 5 meter over bakken kan Uno lett skade seg i fallet. Hos reptilene er Trygve godt i gang med å rengjøre anakondaburet. Nå har han dekket bunnen med bark, og alt er klart for å løfte slangen tilbake. Det kan bli litt kinky også å ta ut anakondaen nå. For hun kan ligge klar til å gi ut med en gang jeg åpner lokket. Men det må jeg rett og slett bare se hvordan det er da. Kan det være sånn? Det ser fint ut. Men tror du ikke vi får kaste seg inn der, så jeg tror du bare må ta den inn på samme måte som du tar den ut. Ja. Så bare pass litt på hodet denne gangen. Ja. Ja, men det er greit. Men nå ser jeg jo slangen i hvert fall. Nå... Ja, du gjør det. Det er et fortrinn. Ja. Satser på det jo litt bedre. Ja, inn med den. Greit. Anakondaen er allerede skremt opp og vil forsøke å bite i selvforsvar. Det gikk om Espen for greit. Det er greit kontroll. Fordi om ikke alt ligger til rette og er godt håndterlig, så er det fint å håndtere de som vil forsvare seg og ikke er glad i det på en god måte. For å bli trygg og god og ikke være usikker. Ja, jeg har litt pulsen nå, jeg har det. Men jeg reagerer litt når jeg får en sånn slange etter seg. Morer. Hos giraffen Uno er hovslipingen i full gang. Vi må gjøre dette her på et eller annet tidspunkt. Vi har jo utsatt det så lenge vi føler det riktig. Så det er nødvendighet. Vanlige dødsårsaker under bedøvelse av giraff er hjertestans og kvelning. Så det med giraffer er at fordi de er bygd sånn som de er, så har de en veldig komplisert sånn blodtrykksregulering. Det gjør litt sånne utfordringer med anestesien. Når han ligger nede, at han skal være stabil og fin, at dette skal bli greit og sikkert for han. Dette er en meget kritisk fase, og alt må gjøres riktig. Giraffer er mer utfordrende enn de fleste andre dyrene vi bedøver og har i narkose. For å unngå at mageinnholdet gulpes opp og blokkerer luftveiene, må Unos hode hele tiden holdes høyt. Hanngaupa Frost har fått litt tid på å roe seg. Nå skal Maria og Hans Petter slippe han sammen med gaupejenta Nila. Frost er helt åpenbart en hissig type, og spørsmålet er om de vil begynne å slåss.
nå skal vi til å slippe ut Frost. Og da har jeg med meg altså litt mat, bare sånn, både til han og Nila. Og det er litt for at de kan ha noe annet hust, men kan gå og kjefte på hverandre. Og så må de jo selvfølgelig ha litt mat. Så det som skal skje nå, at når jeg legger ut det her, så skal vi da åpne til den. Åpner vi luka, og så ser vi om han har lyst til å komme ut da. Ikke helt sikkert, men vi får se. Å nei, jeg er så sint. Ja, så sint. Også sint. Veldig usikkert å si hvordan det her kommer til å gå mellom de to gaupene. Det kan gå begge veier. Det kan være han som tar henne, og det kan være hun som tar han, eller det kan gå helt fint. Når vi har dyr på et lukket område sånn, så har de ingen retrettmulighet. Og hvis de skulle barke sammen, og den ene skulle være veldig underlegen, og den andre ikke gir seg, så sitter den der stakkaren i saksa. For det første er det dyreplageri, og ikke kunne, og det er vanskelig for oss å få delt de av igjen. Så det er jo det største spenningsmomentet nå. Ja, puss! Nila har foreløpig det psykologiske overtaket på nykommeren. Hvis Frost våger seg utenfor nettingen, kan det fort lede til et sammenstøt. Det var litt skummelt, ja. Nå håper jeg sakte og rolig skal gå ut og ja, tusle litt rundt og gjøre seg litt kjent. Han er klar over at det er et dyr til her, men det er nok litt sånn med dyr som med oss, at vi føler oss veldig trygge når vi har et nett imellom. Og med en gang det nettet er vekk, så føler vi oss mer utrygge. Og sånn er det for dyrene. De føler at de er sikre, og det så vi nå når vi ga han den maten. Han trakk seg inn i det lille buret igjen, for der føler han seg trygg. Klovene er ferdig slipt ned. Nå gjelder det å få Uno trygt på bena. Nå tar vi ut lemmen. Hodet må fortsatt holdes høyt. Så tar vi for den. Hvordan er det nå? Hvis du slipper nå, kjenner du at han ruller han? Moder nå ikke slipper. Ja, hvis han holder seg sånn her nå. Flott. Hvis vi nå kommer oss ut. Nå håper vi at han skal legge lengst mulig, sånn at når han reiser seg, så er han helt liksom, med seg selv og klarer å koordinere beina sine. Det kan enda være litt skummelt hvis han nå prøver å reise for tidlig, og så velter han. Får så veldig sving på hodet, så hvis det deiser da i veggen, så er det litt skummelt. Så. Det ser veldig fint ut. Uno er veldig kvikk og fin og våken. Og det ser veldig normalt og greit ut. Også har alt gått bra under hele prosedyren og anestesien og alt. Så det er deilig. High five. Gamle mann. God grei, ja. Ja, han er gammel, ja. Nila lusker avventende rundt buret til Frost. Dyrepasserne venter i spenning på hvordan hun vil reagere. Grunnen til at vi synes det er litt viktig at det blir litt romantikk og litt kjæreste, det er at vi har veldig lyst til å ha gaupeunga. Vi har veldig lyst til å avle på gaupe. Nå har vi ikke hatt det på ganske mange år. Det har vært veldig morsomt å få oppleve det igjen. Så det er jo det som er håpet og drømmen med de her nå. Etter hvert trekker Nila nysgjerrig ned mot Frost, og omsider stikker hanngaupen snuten ut.
Da tror jeg sannelig vi fikk skikkelig belønning for tålmodigheten. Dette var i min ånd, altså. Hun kom jo faktisk nå ned, og han kom ut, og han var veldig forsiktig. Og da så vi nå at de gikk opp og gikk sammen oppover side om side. Skikkelig bra. Nå kan vi ta hell med god samvittighet. Dette var mye mer enn jeg hadde trodd. Så det var kjempegreier.